Har du kunnet tenkt deg å bo sammen med denne roboten? Hva om du hadde vært 80 år og ensom? Hadde vært annerledes da? I Japan jobber flere forskere med ulike sosiale roboter. Det eneste de skal, å gjøre mennesker glad. In Japan, and having robots around was a very normal thing, and I think that now the time has come finally that people might accept to have social robots as doing things that can aid children's education and taking care of the elderly, and even say us attending meetings and answering the phone calls from you, helping you in your daily task professionally also. Noen av de japanske robotene har allerede tatt turen til Norge. Denne robotscenen har blitt laget på samme sted som menneskeroboten. Den reagerer på å bli kost med. Om det ikke er en likeverdig partner å snakke med, så er det noen som responderer. Den særen som er ofte referert til også i Norge, er jo et eksempel på det, hvor demente eldre på en måte føler noe med den særen, selv om den ikke er levende, så gir de dem assosiasjoner som gir økt livskvalitet. Roboten Pepper er også i full sving. I denne butikken spiller han kort med barna og gjetter alderen på kundene. Den japanske regjeringen vil at det skal være en robot i et hvert produkt. Kun et fåtal lages for selskap. And it used to be first place in the world, Japanese productivity. Now it's seventh, so they want to improve productivity. And also, we are having a quite highest percentage of aging people and the aging society, and the Medicare cost for aging people are exploding. So government wants to reduce the cost. Undersøkelser viser at mange japanere ikke synes at en menneskelignende robot er skummel. En grunn kan være at japanere i tillegg til å være nysgjerrig også er teknologioptimister. Mange tror at alt kan løses med teknologi. Og det kombinert med nysgjerrighet gir jo et bedre utgangspunkt for å på en måte ta bort noe av frykten for det som eventuelt vil komme.